nice. Er du klar for redningsoperasjon? Mhm. Det så ut som det var litt skavla der oppe enda. Ja. Ok, so we gotta make sure we got everything. This is just normal supplies. We have my Mavic Air 2. Hopefully this one with my iPad. We may be able to locate it. Some of my GoPro stash. Get some extra batteries. These are the batteries for my Chimera 7. We have our toolkit, Tango 2, and oh, goggles right here. Extra ND filter, batteries, GoPro 4, batteries for the GoPro 9. So almost ready to go. As I said, all the way up here. Klar nå? Ja, du. Ganske klar. Lennart, er du klar? Oh shit. Ut på tur. Yeah. Jeg kom mygg og kjente. Ja. Ah. Fluehelvete. Fy faen, flue og mygg. Vi har nok selskap med oss. Faen så mye flue. Helt ekstremt. Da er vi begynner å få utsikt. Ja. Nice. Det blir vel litt for tidlig så at vi kan si midnattssolen. Quarter past nine. Sun is shining. Ja. Jeg har bare, vi har gått 478 meter opp. Det er bein du ser her. Nei, som sagt, jeg tror vi finner dronen, klarer å se den, men jeg tror ikke vi får tak i den. Nei. Da hadde vi testet den her DJI-hooken din. Det har vært artig. Ja, men du risikerer jo hele DJI-en. Nei, men den klarer å bære 800 gram. Ja, nei. Ja. Og dronen veier cirka maks 400. Vind døde helt. Ja, null vind. Og masse klegg. Nei, jeg tenker når vi kommer opp så får vi lagt fra oss utstyr omtrent med varden. Og så tar vi en rekognoseringsrunde rundt og bare ser. Finner ut en grei plass å fly fra. Der man, for jeg har lyst til å fly litt ned for kanten. Nå må du være litt nært ennå. Ja, kanskje til og med på kanten, så. Ja. Må bare finne greit område. Hva vi har bestilt, Per? Vind! Litt vindtrekk. Åh, det kom vind her oppe. Forhåpentligvis fær flue nå, så får vi kjørt oss ned litt. Litt med snø. Det er utsikt å si det. Litt bra. Der nede starter vi å gå. Cirka ved det huset der. Og der oppe en plass ligger dronen min. Ikke bare ble det skygge her, men det ble jo pinet det litt vind også. Det var skikkelig, skikkelig digg. Og så virker det som det flater ut litt. For nå begynner jeg å bli sliten i beina. Skikkelig, skikkelig. Skikkelig tung. Vi tippet 10-15 kilo i sekken. Det er jo galskap. Jeg har litt utstyr med, så. Men hvis dette ikke funker, så kommer jeg til å gå opp på andre siden av fjellet. Men for hvis ikke vi kommer, så vi ser ned skråningen. Gå fra andre siden, og så prøver vi å fly opp en bit, og så ja. Se inn mot fjellsiden, for jeg vet ikke hvor mye vi klarer å flyge ut til kanten. Jeg tror det er lettere nedenifra, og så se opp. Men det blir ovenfra og ned, for jeg vet ikke hvor mye line of sight jeg får nedover. Ja.
Men Holy crap. For faen, ikke gå nærmere opp her. Det er steinen her. Nei, det er veldig herselig. Fin utsikt her. Ekkert. Fy faen. Kom igjen, vi skal gå her ned. Fy faen, beina mine. Det var så vondt. Jeg tror ikke vi kommer oss ut på kanten her egentlig. Jeg tror det skal vel. Nei, vi sender droner ut også. Får vi bare vinkle kamera nedover. Der nede på der, det var dit jeg var og fløg med drona. Nei, det ser ut som det dårlige forholdet å fly herfra. Jeg får ikke line of sight ned til dit drona eventuelt skal ligge. Så, etter faen, jeg må prøve å fly ned DJI-dronen bare for å prøve å se ut for kanten, og så får vi se hva vi eventuelt finner ut. Se det være.